That's what we're looking for. Filmer. Jeg har sett meg som regel for høye forventninger, men I dag jeg sikker på at de leverer, og det blir en terning av 6. May the force be with you, Morten. May the force be with you, always. Terningkast 6, som jeg sa I sted, dette her var genialt. This is the game we're looking for. This is not the game we're looking for. This is not the game we're looking for. Klokka nærmer seg 16.30, og da skal det bli underholdningsnyheter her på Nyhetskanalen. Den nye Star Wars-filmen hylles av anmelderne, men fansen like enig I dette? Vi får blant annet besøk av God Morgen Norges filmanmelder Camilla Låke, og du får svaret hva fansen syns I underholdningsnyhetene om litt. Jeg hører at hele TV-tusen ler bak der. Men I og med at du har på deg maske, så det ingen som kommer til å kikke på at du skal bli flyttet av bruset. Så vil du stå her. Ja, dedikerte fans har det alltid vært til Star Wars-filmene. Vi har fått to ihuga Star Wars-fans hit til oss akkurat nå. Jedi Morten Skogstrand, velkommen til deg. Tusen takk. Og også til Stormtrooper Kit Monsen, velkommen til deg. Hvordan var det I dag å gå på kino to dager før den ordentlige premieren og se denne filmen? Det var herlig. Jeg var kjempefornøyd med min beste kamerat å fikse billetter. Så jeg fikk sett den på premieren før alle andre. Det var litt stas. Enig hit? Ja, det var helt fantastisk. Vi satt der når vi ble lagt ut billetten og snakket sammen på hjem før vi kjøpte dem. Så det var flott å få dem. Ja. Dere jo to voksne menn. Hva får dere til å stille opp I lange køer for Star Wars-billetter? Komme hit til oss fullt påkledd I kostyme for en underholdningsfilm? Jeg vil si at det barndommen som har gjort dette. Det ikke sånn at vi sånn nerdete hver dag, det ikke. Så det sånn anledning vi klarer oss ut, og I dag det en spesiell anledning. Det julaften for et Star Wars-fan, og jeg mener alle som har sett de gamle Star Wars-filmer må jo dra på kino ASAP og se det. Mm. For det var noen som var litt skuffet over de andre nye filmene som kom på 90-tallet, men at forventningen til denne filmen da at den skal være nær sagt, I den gode gamle sjangeren igjen, var det sånn? Det var det. Den overgikk alle forventninger. Det var latter, det var tårer, det var helt fantastisk, og han klarte faktisk å gjøre det. Ja, og hva det ved denne filmen som skiller seg ut fra de som kom litt tidligere på 90-tallet? Det vil si at det går rett tilbake til noen gamle filmer, og så fortsetter det. Du får møte igjen masse kjente ansikt. I kinosalen så var det applaus for hver kjente skuespiller som kom igjen. Og du føler at du bare drar videre I Star Wars-universet, og vi tilbake på rett spor der Star Wars skal være. Ryktet tilbake. Mm. Det Walt Disney som sitter I førersetet nå, altså Disney-konsernet, store amerikanske kommersielle krefter som I sving. Bar filmen noe preg av det? Ok, når jeg hørte det første gang Disney skulle ta det, jeg har all respekt for Disney, men jeg trodde det skulle bli en katastrofe. Men de har virkelig med Abrams som regissør og Disney, de har gjort dette her I verdensklasse, kunne ikke gått bedre. Mm. Hvordan det med fans når man har sett en film som dette? Vi hørte noen på innslaget her. Det holder ikke å se en film som dette en gang, denne vil bli sett igjen og igjen. Det sånn for dere to også? Ja, nå så vi den 3D. Vi har pratet på det I bilen hit, så pratet jeg at vi må dra den og se den på 2D også. Ja, og få med den gode gamle måten. Ja, på den gode gamle måten. Gjelder det deg også?
Ja, det kommer også til å komme til oss garantert til å få filmen hjem. Vi kan ikke snakke så mye om en film og ha så flotte kostymer i studio uten å ta en liten titt på noen klipp fra filmen. Også takk skal dere ha begge to. Vi tar en liten titt på noe av det vi får se i denne syvende filmen, Star Wars. Jedi.